Velkommen til Teknytt, og i dag skal vi snakke om Windows 10-versjonene, Skype Translator og modulære mobildeksler. Jeg synes det har vært veldig masse snakk om Windows 10, som sagt, og nå slår de til, har det kommet frem at de skal ha 7 versjoner. Du har Windows 10 Home, Windows 10 Mobile, Windows 10 Pro, Windows 10 Enterprise, Windows 10 Mobile Enterprise, og Windows 10 LOT Core. Windows 10 Home, Windows 10 Mobile, Windows 10 Pro kan du oppgradere gratis fra Windows 7, 8, 8, 1, og resten må du kjøpe, som jeg har forstått. Windows 10 Home, det er jo den vanlige standard Windows 10, hvor du har så et PC og nettbrett, du har Cortana, du har Edge, selvsagt, du har Continuum, Windows Hello, altså du kan låse opp maskinen med ansiktsgjenkjennelse, og så kan du også ha kontroll med Xbox One. Windows 10 Mobile, det er jo for mobilen, som sagt. Det er det samme som Windows 10 Home, pluss du har touch-versjonen av Office, og du kan koble den til ekstra skjerm og bruke den som en PC, som igjen går på Continuum. Windows 10 Pro er den litt mer profesjonelle utgaven, business-utgaven av Windows 10. Du kan administrere mer av det som er på operativsystemet, og så kan du også administrere når oppdateringen sånn skal komme ut til resten av de som er på nettverket. Og de er du gratis oppdaterer til. Windows 10 Enterprise er en mer avansert versjon av Windows 10 Pro, rett og slett. Så det er ikke veldig stor forskjell, bare at det er mer avansert. Windows 10 Education er faktisk lagt for skole, og skoler og elever som skal kunne oppdatere til det via Windows 10 Home eller Windows 10 Pro. Windows 10 Mobile Enterprise er noe som har volumlisensavtale, og del mer administrasjon for mobilene. Og det er beregnet for kassesystemer, mobilbanker, håndholdte terminaler, industriroboter, og så videre, og så videre. Windows 10 LOT Core, det er jo for sånne små datamaskiner som Raspberry Pi. Skype Translatoren er jo at du kan snakke på bestemte språk, da. For øyeblikk så er det engelsk, spansk, italiensk og mandarin. Altså kinesisk. Det blir oversatt i real-time, så men stemmen er kanskje ikke den beste, siden du får en stemme som sier det, så du må ha sånn der du må snakke engelsk eller de andre språkene som er gramst opp. Og hvis du skal ha tak i den, så må du gå på Windows Store og finne nok sett Skype Translator eller et eller annet i den duren der. Og da må du ha Windows 8.1 eller prøveversjonen av Windows 10. Nå er det selskap som har begynt å lage sånn modulære telefondeksler. Så ligner det på prosjektet ARA, bare at det der er ikke direkte i telefonen, det er selve dekselet, hvor det er batteri, og så har de også lagt 12 moduler, så du bare plugger inn. Det er fra øyeblikk så har de til iPhone 6, Samsung Galaxy S5 og Samsung Galaxy S6 Edge. Det fungerer til både Android og iOS, så det er stor bonus, og det skal tydeligvis komme i januar 2016. Men du har jo også et ekstra batteri for at telefonen skal leve lenger.
Det var alt jeg, hadde for i dag. Link til kilder og sånt er nede i beskrivelsen. Husk å trykke like og abonner for mer.